President. Representanten Trine Skei Grande peker på en sentral utfordring knyttet til humanistiske fag, og som jeg må si synes statsråden feide ganske så lettvint under teppet. Fra våre høyere utdanningsinstitusjoner er budskapet nokså entydig. Dagens finansieringssystem er en viktig grunn til at humanistiske utdanninger er under press. Faktum er at finansiering av høyere utdanning på ingen måte har fulgt kostnadsutviklingen i sektoren. Høyre er derfor ikke forundret over at dette nå begynner å gi seg utslag i utdanningstilbudet. Sektorens reduserte handlingsrom ble godt dokumentert i Handlingsromutvalgets rapport, og det er bekymringsfullt at regjeringen ikke har fulgt opp og dekket det gapet som har oppstått. Høyre har tatt konsekvensen av utfordringene og har i sine alternative budsjetter foreslått en betydelig økning i bevilgningene til sektoren. Ved å bruke de humanistiske fagene som eksempel peker også interpellanten på et annet viktig punkt, nemlig mangelen på strategisk styring av universitets- og høyskolesektoren. Universitets- og høyskolesektorens viktigste oppgave er å utdanne studenter med en kompetanse arbeidslivet etterspør. Samtidig må vi evne å tenke langsiktig og sørge for levedyktige fagmiljøer også innenfor humaniora og på områder som færre studenter søker seg til i nuet. Derfor er det en nasjonal utfordring at flere utdanningsinstitusjoner nå melder om mulige kutt i humanistiske fag. Dette er viktige fagtilbud som må få muligheten til å utvikle seg om ikke Norge skal stå fattigere igjen som utdannings- og kulturnasjon. Norge er et lite land, og for universitets- og høyskolesektoren medfører det at vi ikke kan satse i full bredde i studietilbudene alle plasser. Institusjonene må ta inn over seg konsekvensene av endringer i studentenes søkningsmønster. Det må imidlertid være et politisk ansvar å sørge for en helhetlig planlegging som fortsatt sikrer sterke kompetansemiljøer og attraktive studietilbud, også på fagområder som i perioder opplever mindre søkning. I dag opplever vi at institusjonene hver på sin kant bygger ned tilbud. Gjennom samarbeid basert på klare overordnede politiske bestillinger kunne man funnet frem til måter å sikre et fortsatt godt kvalitativt tilbud i disse fagene. Det er nærliggende å konkludere med at verken S-en eller A-en i regjeringens saksstrategi, altså ambisjonene om samhandling og arbeidsdeling, blir fulgt opp av sektoren eller departementet, sånn som Stortinget har forventet. Den utviklingen vi ser med avskalling av de samme fagtilbudene i sektoren begrunnet i lave søkertall, tyder ikke på nødvendig samhandling og evne til arbeidsdeling for å sikre at små fag ikke forsvinner. Utfordringen interpellanten tar opp understreker med all tydelighet behovet for en helhetlig plan om hva vi vil med universitets- og høyskolesektoren, og aller viktigst, hvordan vi skal sikre et kvalitativt godt tilbud på alle fagområder på sikt. Høyre har ved gjentatte anledninger etterlyst dette, men statsråden har ennå ikke kommet oss i møte og vist vilje til å utforme en sånn helhetlig plan, og invitert Stortinget med på den diskusjonen. Og skal vi tro spekulasjoner nå om endring i regjeringen, så må vi sette lit til at det blir en annen statsråd som skal ta et sånt initiativ. Utfordringen er at statsråden og regjeringen ikke har vært tydelige på hva som skal kjennetegne norsk høyere utdanning. Derfor tar hun ikke ansvar for en strategisk styring av sektoren, og vi får ingen debatt om hva slags kriterier vi mener er avgjørende for å levere kvalitet og bredde i fagtilbud på tvers av institusjoner. Sektoren trenger signaler som gjør den i stand til å fullføre sitt samfunnsoppdrag. Nok en gang har vi fått synliggjort at regjeringen er på etterskudd i utviklingen av høyere utdanningstilbudet i Norge. Når vi samtidig vet at kunnskap og kompetanse er helt avgjørende for at Norge skal opprettholde sin konkurransekraft i et internasjonalt marked, er det rimelig hasardiøst at statsråden ikke har grepet fatt i dette på en mer betryggende måte.